Martin Soli, jeg 18 år, og jobber som industrimontør til Nordic Lift. Ja, en industrimontør, han, det ligger litt i ordet. Han monterer ting, monterer maskinelementer, og vi selger løftebukker som vi monterer. Og vi selger lakkbokser blant annet. Ja. Det meste går i løftebukker over hele Norge og monterer. Ja, vi er mest ut på jobb da. Det er ikke mye inn på verksted. Det er litt inn på verksted, men vi er mest ut. Ja, altså, det som jeg synes er bra med jobben her, da, at det er så mye variert. Det er ikke å stå på et verksted og se samme fire veggene hver dag. En dag så er vi på Ranheim og gjør noe, en dag er vi på Heimdal, en dag er vi i Hallingdal, en dag er vi i, for eksempel jeg var på Oslo Motorshow, som er største bilmessa i Norge. Der var vi og sto på stand, selgt løftebukker og selgt verksutstyr. Og så fikk vi også gå og se på biler, og sånn, så vi får være med på ganske mye. Ja. Jeg heter Pål Nordmland. Jeg er 29 år gammel og jobber til Nordic Lift og bor i Trondheim. Jobben min er å være teknisk leder på Nordic Lift. Hvis jeg styrer serviceoppdragene og sitter med ansvaret for produktene som vi har ute i forhold til når det dukker opp tekniske spørsmål der, ja, det, både i forhold til kunden og i forhold til internt med mekanikere som jobber her. Da. Jeg er lærlingansvarlig for Martin. Da. Ja. Det å ha en lærling er jo egentlig en ny opplevelse for oss. Det er første lærlingen vi har. Det fører jo til at vi får testet oss selv på noen områder. Vi oppdager problemstillinger som vi ikke tenkte over før, som gjør at vi må skjerpe oss. Samtidig som vi kanskje lærer litt på egen hånd når vi er nødt til å lære bort ting fra scratch igjen. Så det har det halvåret det har vært hittet vært veldig, veldig lærerikt, har det vært. Ja, vi kommer til, å fortsette å ta imot læringer videre fremover. Det er jeg helt sikker på.